OneNote er en fantastisk programvare, men det er ikke alltid så lett å finne riktig versjon av OneNote som du ønsker å bruke. Som du ser av listen borte til venstre, så er det sånn at det finnes veldig mange forskjellige versjoner av OneNote. Min anbefaling i forhold til deg som student på Høgskolen i Østfold, det er at du bruker OneNote skrivebordsversjonen. Det er den som har mest funksjonalitet. Men det er et problem. På de fleste Windows 10 datamaskiner nå til dags, så finnes det to versjoner av OneNote. La oss se. Jeg går ned på søk, og så skriver jeg One. Og det vi ser da, da får jeg opp OneNote 2016 skrivebordsversjonen, men jeg får også opp OneNote-appen. Og OneNote-appen, den mangler en del funksjonalitet som du finner i skrivebordsversjonen, og vice versa. Altså, det er ting i OneNote-appen som du ikke har i skrivebordsversjonen. Men min anbefaling er at du skal bruke skrivebordsversjonen. Det mange studenter får problemer med, det er at de er i online-versjonen av OneNote, sånn som jeg er nå. Jeg har gått inn på portaloffice.com, og så har jeg tilgang til online-versjonen min av OneNote. Og så går jeg på denne knappen som heter Åpne i OneNote. Og da, første gangen, så ble jeg bedt om å velge en app. Og da får jeg opp valget mellom OneNote-appen og OneNote 2016. Her står det jo ikke skrivebordsversjonen, så det er lett å trykke feil her. Så denne videoen handler om egentlig hva skal du gjøre hvis du valgte feil, hvis du valgte OneNote-appen i stedet for OneNote 2016 skrivebordsversjonen. Og det skal jeg prøve å vise deg nå i denne filmen. Hvis du allerede har muligheten og får automatisk opp OneNote 2016, så trenger du ikke å se videre på denne filmen. Men vi går ned og trykker på Windows-symbolet. Like over Windows-symbolet så har vi et tannhjul innstillinger. Da kommer vi fram til Windows-innstillinger på skjermen. Det finnes også en hurtigtast å komme hit. Det er Windows-tasten og I for Ivar. Da kommer du også til denne siden. Så går du inn på dette valget som heter apper. Trykk på apper. Da kommer vi inn i et valg, og borte til venstre har vi nå noe som heter standardapper. Jeg klikker på standardapper. Da får jeg opp en lang rekke av valg, og jeg skal gå nå nederst på denne siden og velge angi etter standard etter app. Trykker på den. Og da kommer det en lang liste av apper nedover. Nå skal jeg bla meg nedover til jeg finner OneNote og OneNote 2016. Jeg går nå inn på OneNote-appen, og så trykker jeg på behandle. Og der står det OneNote URL-adresse protokoll, og der står det ikke noe valgt. Eller det kan hende at det har stått OneNote valgt. Så da går man inn på velg standard, så velger jeg OneNote 2016. Og så er jeg faktisk ferdig. Neste gang jeg går fra skya og velger åpne i OneNote, så vil jeg få fram automatisk valget mitt mellom å automatisk da åpne den i OneNote 2016. Denne videoen viser deg altså hvordan du velger standard redigeringsprogram for OneNote på en PC. Og hvis du er en av de som bruker en av disse andre versjonene, for eksempel Mac eller iPad, så må du være klar over at du har ikke den samme funksjonaliteten nødvendigvis i disse funksjonene som det du har i skrivebordsversjonen på OneNote. Og så er det dessverre sånn at mange av disse appene, de er utviklet av forskjellige utviklingsmiljøer hos Microsoft. Det er altså ikke ett miljø som har laget alle disse forskjellige versjonene av OneNote. Så derfor er det sånn at man ikke nødvendigvis finner den samme funksjonaliteten i alle forskjellige versjoner av OneNote.